Her er noen vitser på en lørdag. Det var en svensken, dansken og nordmannen som skulle se hvem som kunne tisse lengst. Så tisse svensken, han tisse 2 meter. Så tisse dansken, han tisse 3 meter. Så tisse nordmannen. Og han tisse så langt at det, da han etter stod i avisen at det hadde vært gult regn i Kina. Det var en gang Kjuta som lå på sykehuset. Og så frøs han så på beina, så han tilkalte en sykepleierske. Og hun kom, og så sier han, jeg fryser så på beina. Så svarte hun, du må ha beina under dyna, Kjuta. Nei, svarte Kjuta. Tror du jeg vil ha de kalde føttene under dyna? Vet du hvorfor svenskene har med seg sandpapir i ørkenen? Svar, de vil ha kart over området. Lise, nei mor. Lise, denne kåpa kan jo gå med når du skal gå bort. Lise, ja, men hva skal jeg ha på med når jeg går hjem igjen da?